Hei, det Abraham. Jeg har nettopp hatt en samtale med Harald Klungtveit i Filternyheter. Vi skal lage en artikkel, en drittpakke, kall det hva faen du vil, om oss i alliansen, fordi, ja, hva skal du si, vi sier det sånn som det uavhengig av hva konsekvensen av det kommer vi til å fortsette å gjøre. Og det jeg synes er veldig gøy, var for så vidt en hyggelig samtale. Harald er sikkert en hyggelig fyr, han hvis du ta bort jobben holdt oppe sin, så er han sikkert hyggelig med over en kopp kaffe og noe annet, men nok om det. Jeg vil bare fortelle hvorfor jeg velger å si ting sånn som jeg gjør på den måten. Jeg gjør det av en enkel grunn. Jeg ønsker å framprovosere reaksjoner og skape en nødvendig debatt om det jeg da mener er jødisk makt og jødisk lobby, som da dominerer vestens hegemoni, vestens tenkemåte, levesett, dette etterkrigsnarrativet. Og veldig mange nå er forbanna på det som skjer i samfunnet. Vi ser at noe er gærent når barna kommer hjem og forteller om at det ikke finnes kjønn, ikke sant? Eller du kan velge hvilket kjønn du er og alt dette her. Foreldre tar kontakt med, vi forteller om vold i skolegården der nye landsmenn da banker opp ydmyke norske gutter, seksuell trakassering på skolen og sånn mot jentene. Mye ting som ikke er bra, og mye ting som skjer etter skolen også, som er helt, helt grusomt. Altså. Folk er rasende forbanna. De er forbanna på klimaløgnene. De er forbanna på masseinnvandringen. De er forbanna på EU, FN. De ser at Norge ikke har selvråderett lenger over energipolitikk, over finanspolitikk og mange andre områder. Folk skjønner at noe er gærent når, ja, for 60 år siden så kunne du leve på en inntekt. I dag må begge to jobbe for å betale ned på en leilighet på 70 kvadrat på Løkka. Folk skjønner at noe er gærent. Folk ser problemene i samfunnet. Det er ikke denne her Tone Rose-vinen, ikke sant? Folk ser utviklingen i samfunnet. Folk er forbanna. Og veldig mange peker på symptom, men symptom er ikke godt nok. Vi må peke på problemene, altså årsak, konsekvens og årsak. Ikke sant? Årsak fører til konsekvens. Konsekvens er et resultat av årsak. Vi må snakke om dette. Og jeg er en av de få i Norge som velger å snakke åpent om denne etniske gruppens enorme makt og innflytelse, som jeg mener er svært destruktiv på Vesten. Krigene vi fører i Midtøsten, pengesystemet vi har i dag, som er pillerottent, altså. Det er pillerottent. Med 2% inflasjonsmål, det er alltid de som er på toppen for tilgang på de nye pengene før de mister verdi og så videre og sirkulerer i økonomien. At staten må da låne penger fra banker som de da tar rente på, som da de skyter ut i økonomien, som da folket blir satt i gjeld av. BNP-vekst på 2-3% når statsgjelden øker med 20%, ikke sant? Folk skjønner at noe er gærent. Hvorfor skjer de tingene som skjer? Hvorfor kan ikke politikerne stoppe masseinnvandringen, selv om konsekvensene er åpenbare? Hvorfor får ikke vi barn lenger? Hvorfor blir vi minoritet i eget land? Hvorfor mister vi selvråderetten? Hvorfor får denne klimagalskapen fortsette? Og det er mørke krefter som står bak dette, og det må vi konfrontere, og vi må snakke om det åpent og fritt. Og den eneste måten å knuse regimet løgne på, det er å snakke sant. Og det skal koste. Du skal bli demonisert, og du skal bli kalt for nazist, og fascist, og rasist, og kvinnehater, og homofob, og islamofob, og transofob. Det er så mange ordene, jeg klarer ikke å ha oversikt lenger, ikke sant? Men vi må begynne å snakke sant. Alle som er nordmenn, alle som skjønner at noe er gærent, dere må bare rive av den der tvangstrøya, og hva skal folk tenke om meg, og alt dette. Slutt med det greiene. Mange der ute, de tenker som deg, de ser at noe er gærent. Så det handler om å være modig og snakke sant, og vi må snakke med hverandre, vi må bygge nettverk. Og det er ikke noe gøy å gå ut i det. Jeg gjør jo ikke dette her for hverken personlig vinning eller oppmerksomhet. Jeg får ingen av delene. Jeg blir egentlig bare demonisert og mistet mange venner. Men det får det bare være. Fordi det kommer til å... Et
et system, en tidsånd, et regime som bygd på løgn, må sensurere det som i opposisjon til det, og sannheten i opposisjon til dette regimet. Så vi skal fortsette å snakke sant, og jeg stolt av å kjenne Lysglimt, jeg stolt av å kjenne Joakim. Det flotte karen som jeg høy respekt for, som modig og sier det sånn som det. Og de blir demonisert, men folk våkner opp, og jeg, det varmer hjertet mitt når jeg får meldinger fra folk som sier at jeg setter pris på at du tør å stå frem. Det varmer hjertet mitt når jeg får et smil fra en person der som sier at du liksom kommer bort sånn rolig, og ja, jeg enig med deg, men jeg har jobb og familie, og må liksom være litt forsiktig, men det setter vi pris på. Men dere som nordmenn der ute, dere som har muligheten til å offre litt penger og karriere og status, sånn. Dere som ser at klokka begynner å tikke for Vesten, for Norge, for hvem vi og hva vi ikke dere må ut av, altså ut og krige. Jo flere som tør å si sannheten, jo flere som tør å snakke rett for dere, levra, unnskyld, jo sterkere blir vi. Så nå kjører vi på Norge først, stemmer alliansen.